Puste under dykket. La oss nå ta en rask titt på de forskjellige fasene av et ekte dykk. Den første tingen du må gjøre er å sette sammen de forskjellige delene av dykkevesten. Flasken, selve vesten og regulatorene. Husk å sjekke at slangen er koblet til fylle- og tømmeenheten. Ta på vesten og vær sikker på at alt fungerer. Så snart du er klar, gå ut i vannet på den tryggeste og mest passende måten. I overflaten, med vesten godt oppblåst og regulatoren i munnen, start å puste dypere enn normalt. Etter å ha sjekket at du kan utligne ørene, tøm vesten og pust ut så mye luft som mulig fra lungene så du starter nedgangen. Mens du synker, ha hodet mot overflaten og utlign ofte. Hvis du puster ut gjennom nesa, vil du automatisk utligne masken. For å bremse nedgangen, må du fylle luft i vesten ved å bruke korte støt. Etter hvert korte støt med luft, vent et øyeblikk for å sjekke oppdriften din. Hvis ikke, risikerer du å fylle vesten for mye. Hvis du har et problem å utligne, stig litt og prøv å utligne igjen. Hvis du klarer å utligne, kan du fortsette nedgangen. Hvis du ikke kan utligne, må du avbryte dykket. Hvis du har et problem med å utligne bare ett øre, kan dette få deg til å føle deg svimmel. Dette er ikke alvorlig. Bare hold deg fast i nedgangslina eller din dykkebuddy, stig litt og svimmelheten vil forsvinne. Når du har nådd den planlagte dybden, bør du finjustere oppdriften din ved å fylle eller tømme vesten litt, slik at du kan holde deg innsatsfritt på den planlagte dybden uten å finne. Du kan gjøre små korrigeringer i oppdriften din ved å inhalere eller eksalere dypere enn vanlig og bruke luften i lungene. Nå som du er på den planlagte dybden, trenger du ikke lenger utligne masken, og du kan nå puste ut gjennom munnen. Under vannet bør du puste roligere og dypere enn du gjør på land. En viktig ting å huske er at du aldri må holde pusten under vann, spesielt hvis du tar regulatoren ut av munnen. For å stige, bare gi et lite spark oppover med finnene. Du vil få positiv oppdrift og begynne å stige mot overflaten. Ettersom trykket avtar, vil luften i vesten utvides, og du vil starte å stige fortere. For å bremse oppgangen, bare tøm vesten litt av gangen og prøv å opprettholde en kontrollert oppgangshastighet. Husk alltid å puste rolig og dypt. Ettersom du stiger, kan du få følelsen av at luft under trykk er fanget inn i øret ditt. Dette er sjeldent, men hvis det skjer, bare stopp og synk litt, og vent på at luften kommer ut. Hvis dette skaper svimmelhet, er det beste du kan gjøre å holde deg fast i oppgangslina til følelsen gir seg.